Ja, i huset bak meg her så bor også Jørgine Massa Vasstrand med familien, taperen av Skal vi danse 2019. Jeg skal inn og se hvordan det går med henne etter sjokktapet, og har tatt med meg min egen liten pokal. Kom igjen. Det er viktig at jeg er støttende selv om jeg tuller. Her er støtt. Fy faen, se på meg. Hei, hei! Sorry, jeg vil mobbe julepynten. Hei! Selv om du tapte, så er du en vinner i mine øyne. Mye finere enn den Skal vi danse pokalen. Ja, syns du ikke? Jo. Det er gaffateipa i huet og ræva. Med gaffa har du tapt. Sett den oppå her, da. You're skinny. Jeg har ikke styrke igjen. Jeg har ikke noe tømpe i kroppen. Jeg er svak og deprimert. Å, så deilig. Syns du? Ja, nå er du den deprimerte. Endelig. Og jeg er oppe og nikker. Du kan coache meg, du, nå. Jeg hater altså. Altså, jeg skal lese en kommentar jeg nettopp leste. Altså, jeg blir så stressa, jeg. Du er et uviktig menneske som tror du plutselig har blitt noe. Hadde du vært målbevisst, hadde du holdt fast på faren til dine barn og ikke behandlet han så dårlig at han måtte finne seg en bra dame. Og ha nye med bart. Er det Morten? Ja. Jeg er vel ikke helt gal etter det. Han prøver seg på andre damer, går det rykte om. Du er for gutta til å fremstå litt lesbisk. Det liker ikke menn. Gud! Ja. Du, kødder du? Oh, nei, det... Nå går det over stokk og stein. Faen, i det siste har det vært mye, ass. Tenk at jeg tapte. Du så ikke på, gjorde du det? Jo, fra New York. Nei. Ja, men hva faen i helvete? Men det... men det er jo... Hva er det? Fuckers mulig! Nå går jeg og hopper. Nå går jeg og hopper. Men det er jo veldig bra å komme på andreplass også. Nei! Ja, jeg er så enig. Det er jo på en måte Vasstrand-syndromet som jeg da har pådratt meg i løpet av dette vennskapet. For at jeg er jo egentlig ikke veldig, så veldig sånn. Men nå ble jeg sånn. Det var så sjakk. Så kan dere utsette meg for å tape igjen. Nei, det er ikke sunt det, vet du. Nei, det er ikke det. Det er ikke bra det. Hvor skuffa ble du? Jeg var veldig flink. Jeg smilte og gratulerte Alexander og alt mulig. Og så gikk jeg ut og tok 10 minutter for meg selv. Da tok jeg den kvasten jeg hadde fått og drøste den i veggen. Og så gjorde jeg sånn. Det vi kjører på med fram til jul nå, hele familien. For nå må vi snu dette her. Vi må snu dette skipet. Vi skal ut og gå julebukk, alle sammen i familien Vasstrand. Det er ut og synge og helga natt og godteri ut til folket. Vi skal stå med Frelsesarmeen med nissekostymer og tvillingen, og alle sammen skal være med. Da kommer folk til å elske oss, Jørgine. Jeg kødder, vi kommer til å vinne tilbake til norske folk på pronten, altså. Det øver vi. Glade jul! Hellige jul! Det går jo ikke bra. Skal vi gjøre noe gøy, eller? Ja, skal vi trene? Hvor da? Vi kan ta sånn vaskeklut-trening, som jeg drev på med før. Fy faen, vaskeklut-trening! Da har Vegard Søke ikke tilbake. Det blir sånn her istedenfor. Raggsokk-trening? Ja. Vi skal ikke tro at vi er noe mer enn det vi er. Det skal vi ta de på? Ja. Men jeg får ikke på meg de raggsokkene her. Å, hyttetur! Hei. Hei på deg. Vet du hvem som er her? Hæ? Vegard er her. Og nå skal vi akkurat til å trene. Hey, little! Har du sovet? You are a beautiful person. Vi er på hytta vi nå. På Blefjell. Mamma og Vegard har falt litt ned på rangstigen, skjønner du? Fordi mamma tapte, skal vi danse. Og hele Norge liker jeg ikke lenger. Så nå er vi tilbake på raggsokktrening, vi da, som den kjerne familien som vi er. Jo. Flott, da har vi plassert ungen. Skli bak. 1, 2. Herregud. 3. Husmødre. 4. Milano, jeg hater mora di akkurat nå. 30. Man ser litt det som gamle dager. Ok, ny øvelse. Rumpa opp fra bakken. Og det er sånn. Der, ja. Og så trekk inn. 1. Og ned. 2. Ja, det er ikke noe sånn hyggelig hytte-workout, det her. Hold rumpa opp.
siste 15. Du har samme. Da kan vi ta disse sokkene på. Herregud. En ned. Fram. Ned. Fram. Ned. Ned. Ja, ja, jeg skal komme ned. Ned! Og fram. Fram. Å, fy faen. Langsokker, altså. Det er helt klart morsomst å trene i settinger der det er meint. Meint for trening. Meint for trening. Ja, det er jo. Men det er veldig ofte jeg ikke får til det. Til alle de som har busy lives, mødre for eksempel. Dette har alle tid til i løpet av en dag. Du vet hva sagt er det her? Dette har faktisk folk tid til hver eneste dag. Og vet du hva, det er faktisk ingen utskyldninger. Vet du hva, det her får alle til. Koser du deg? Han koser seg så enormt, han. Ok, skli frem og ned. Dra tilbake, skli frem og ned. Herlig. Jesus. Dra knærne inn til albuen. En. Skal vi ligge sånn? Ok, er du klar med deg nå? En, to, tre. En. En! Siste øvelse. Ok, en. Der. To. Fem, du går i veien. Sånn. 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 Er du klar med deg nå? Er du klar? Se på mamma trener nå! Se her! Helvete! 15! Du kan bli hva du vil. Vi støtter deg uansett. Det var en veldig sånn begynnelse på en sang som er eventuelt konfirmasjonssang. Du kan bli hva du vil. Men du hadde jo egentlig en sang til dåpen som du aldri sang. Den om klamydia. Vi skal beskytte deg mot angst og klamydia. Vi er gjengen din, Milano. Vi er her for deg. Helt fra Ålesund til Jessheim. Vi er her for deg. Da fikk du han allikevel. Jeg tenker at vi ikke gir hverandre julegaver. Jeg. Det er så stress. Ok. Hva er det? Jeg er tørst, jeg. Jeg må ha noe leske. Ikke slå! Ikke slå, da får du ikke USA-tur når du blir 18. Ty! Ikke skåd mammaen din. Ikke skåd mammaen din. Nei, nå ringer en mobiltelefon. Da er vi Filippa, det var sånn, mamma! Kan jeg flytte til Trondheim? Og det er et ukjent nummer, det orker ikke. Er det pressen? Jørgine Vastrand sin assistent, vær så god. Psykologen som jobber sammen med TV2, ja. Nydelig. Kan jeg ta en prat med henne, og så ringer hun deg opp igjen? Nydelig. Tusen takk. Hei. Ja, så spørsmålet er om det trenger du psykologtime, jenta mi? Det har jeg sikkert tenkt at det er ekstra prekært for min del. Mamma skal til psykologen. Få se. Nei, men du, nå ringer jeg han psykologen Milano, så skal han prate med deg også. Ja, du har en unge som slår her. Han er helt vill. Han gjør å klype mora i nesa, og ja, han må komme og snakke med henne. Au! Slutt å slå! Jeg elsker deg jo bare, jo! Du må ringe han psykologen tilbake. Takk for beskjed. Herregud, det kunne jeg gjort som jobb. Vært assistent. Jørgine Vastrands assistent, vær så god. Nid. Det eneste jeg skal fortelle deg, gutten min, er at du har en veldig bra familie rundt deg. Vi er klin gjerne, men vi er dritfete. Skål da. Skål, Melanie. We love you. Skål, Melanie.